Hei. Nå holder vi på med å sette opp stemmen vår her på skolen, bare for å teste hvordan det kommer til å se ut på messa, på MM i Lillestrøm. Så nå ser vi at vi har en del rot her nå, men vi skal ta setten opp her og så teste det frem, så det er veldig kult. When I met you in the summer, so my heart beat sound. We fell in love as the leaves turn brown, and we could be together, baby. Og så filmer du den igjen. Ja, kom igjen. Ja, nå har det sånn at nå har jeg rygget meg opp med kamera. Det henger fast på ryggen min selv. Så dette kan bli interessant. Vi skal stå sånn, det kommer til TV. Hva skjer nå, Malin? Har du hatt en litt kjip mandag så langt? Da kan vi glede deg med litt hverdagsglede. Altså, jeg publiserer den nye reklamefilmen vår. Yeah, we're gonna make a hit song. Never surrender without a fight. Chaos, it's all going down tonight. Clap along if you feel like happiness is the truth. Får du litt jentepleie, Malin? Rett før du skal på tur med 6 gutter? Ja, det er viktig. Jeg må ikke glemme hvilket kjønn jeg har. I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't make it time. Hei! Nå har vi sett det her at alle tingene våre er pakket klart. Så nå skal vi bare vente på bussen som er her om cirka 20 minutter. Så skal vi pakke ting inn og reise. Wow! Lillestrøm! Lillestrøm. Jeg har gått med på veien inn fra Drammen. Malin satte seg på film, mens jeg satte seg på Arsenal-kamp. Det er forresten Arsenal-kamp i dag. Er det nett her? Nei. Ja, nå sitter vi på bussen på vei til Oslo. Vi har rett og stoppet i Sandefjord og spist pizza. Så nå er vi på inn hos Lillestrøm. Så det blir gøy. Som alle elever og lærere som hører til UBN skal inn på dette her hotellet, og lærere som skal på lærerkurs, kanskje noen uenfatter skal videre til neste hotell. Nå skal vi rigge til standen vår, så nå skal vi hente alle rekvisittene våre som vi trenger i standen. Så skal vi rett og slett oppvekke heisene. I just wanted to shine. Jay's favorite line, dog, in due time.
religion. I think I died in an accident, cause this must be heaven. I gotta testify, come up in the spot looking extra fly. For the day I die, I'ma touch the sky. Gotta testify, come up in the spot looking extra fly. For the day I die, I'ma touch the sky. Now let's take them high. Hvordan er det å være på NM? Nei, det går. Det er gøy. God damn it, man. These niggas that much better than me, baby. I'm going on an airplane, and I don't know if I'll be back again. Sure enough, I sent the plane tickets, but when she came to kick it, things became different. Any girl I cheated on, she just cheated on. Couldn't keep it at home, thought I needed me alone. I'm trying to right my wrongs, but it's funny them same wrongs help me write the song now. I gotta testify, come up in the spot looking extra fly. For the day you die, you gon' touch the sky, you gon' touch the sky, baby girl. Testify, come up in the spot looking extra fly. Da er vi... Er det trangt? Nei, det er ikke trangt i det hele tatt. Å, det var kaldt. Hva er det for et oppdrag fra dagen er der i 1-3 bygg. Nei, jeg skal liksom... Klar, kan vi se det? Klar. Å starte egen bedrift er 73% høyere hos de som har vært i ungdomsbedrift. Skal vi se, da skal vi på sånn gallamiddag og... Jeg har nå ansatt Andreas Birkeland her til å gjøre klippsjobber for meg, fordi jeg har blitt en såpass VIP på denne gallamiddagen. Du kan ikke. Hysj! Jo, jeg kan det, men YouTube-videoen jeg lærte det fra, den... Den er slettet. I dag så skal vi stå 5 timer hos den, med dette heavy kameraet her og en TV, og vi skal prøve å lage det showet inn i stedet. Vi skal lage en egen sånn... show-off. Eller ikke show-off, men vi skal lage et show, underholdning, for å få seg forbi. Ved hjelp av en magnet, så syns du fra alle vinkler, og ikke bare bakfra, som du gjør med dagens el. Da kommer Manpower Groups pris for beste HR-bedrift og prisutdeling. Let the rain wash away all the pain of yesterday. Veldig kartur, eller? Ja. Er det fullt? Ja. Da er det sånn vi nærmer oss avslutning på turen.
Jeg har så veldig lyst til å takke for den innsatsen dere har lagt ned på vegne av Altid. For det nivået som dere har vært med å løfte det til, det har ikke vært så høyt generelt før. Vi er hjemme i gode gamle Arendal. I hate that song. I always feel like they talking to me when it comes on. Another day, another dawn. Another Keisha, nice to meet you, get the math, I'm gone. What am I supposed to do when the club lights come on? It's easy to be Puff, but it's harder to be Sean. What if my twins ask me why I ain't married they mom? Damn, how do I respond? What if my son stares with a face like mine?